Hei dere, dette er del 2 av uregelrette substantiv. Og nå kommer det 20 stykker her, så da hvis du allerede har sett del 1, så kan du fortsette nå med lista di. Det er jo sånn at vi må bare pugge, vi må bare lære disse bøyningene utenat. Det betyr at vi må bare huske det. Det er ikke noe logikk når man har sånne uregelrette former, men da får man bare ta en liten, vi sier det på norsk, vi må få ta en liten sjau. Det betyr vi må gjøre en liten jobb for å lære det. Sånn er det bare. Da fortsetter jeg nå med 20 stykker. Er du klar? Noen av disse er ikke nye, altså. En mann, mannen, menn. Det er mange menn som er taxisjåfør. Og mennene, mennene jobber kveld og helg. En meter, meteren, meter. Hun har gått mange meter. Ok? Og meterne var tunge å gå, fordi hun gikk når det var veldig, veldig kaldt. Ei mor, dette ordet kan dere. Ei mor, mora, mødre. Vi må passe på våre mødre. Og alle mødrene er snille og gode. Ei mus, musa, mange mus, vi har mange mus i kjelleren. Det hadde jeg for 2 år siden, da måtte vi sette opp musefelle. Og musene piper, pip, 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 mus. Ok, så er det ei natt, natta, den er grei, netter. Jeg har hatt mange netter som jeg har vært våken nå, jeg får ikke sove. Og nettene, alle nettene hvor sola ikke går ned, da kan det være vanskelig å sove i Norge om sommeren. Ei rot, du vet når du har en blomst, nedi jorda, det er rota, ok? Ei rot, rota, røtter, trær har for eksempel veldig mange lange røtter som er under bakken, som, der de drikker vann. Og røttene, alle røttene er nedi jorda. Ei sild, dette her er en fisk, på engelsk heter det herring. Ei sild, silla, sild, det er mange sild i havet. Og sildene, sildene blir lagt på sånn glass, når man lager for eksempel julesild eller noe sånt. Ei ski, skia, ski, flertall, og skiene. En sko, skoen, sko, jeg har mange sko. Og skoene. Hvis jeg sier skopar, ikke sant? Jeg har mange skopar, eller jeg har mange sko. Ikke skoer. Skal vi se, hva står det her? En spiker, som om vi slår når vi skal bygge et hus, så må vi bruke spiker og slå med hammer. En spiker, spikeren. Spiker, han brukte 1000 spiker når han bygde huset. Og spikerne er lange og spisse og laget av metall. Og et sted, sted, steder, stedene. Da kan du tenke, ja, men det der er jo ikke uregelrett, Karense. Jo, det er uregelrett fordi dette substantivet ikke følger den vanlige regelen med, husker du, jeg lagde en video om et hus, huset, mange hus, alle husene. Når det er substantiver med ett som artikkel, og en stavelse på flertall ubestemt form, da blir det bare det samme ordet. Et hus, mange hus. Et barn, mange barn. Et brev, mange brev. Men her da, et sted, den har jo et sted, en stavelse, mens det blir steder. Så det blir liksom unntak av den regelen da. Ei strand, stranda, strender. Det er mange hvite strender rundt omkring i verden. Nydelige hvite strender ved havet. Og strendene er vakre og med fin sand, for eksempel. Ei søster, søstra, søstre. For eksempel jeg og Rebecca, vi er søstre. Søstra mi. Og søstrene. Søstrene bor i Norge, for eksempel. Ei tann, tanna, tenner og tennene. For eksempel,
Hvis jeg spiser veldig kald is, så iser det i tennene mine. Ja, da har vi siste. Er du klar? En ting, tingen. Ting. Jeg har gjort mange ting i helgen, og tingene dine ligger overalt. Du må rydde. En torsk. Torsk er også en fisk. På engelsk heter det en cod. Torsken og torsk. Jeg fikk mange torsk da jeg fisket, og torskene har skjegg på haka. Et tre, tre, trær. Det er mange trær i skogen, og alle trærne er vakre å se på. Ei tå, det er på foten, så har du fem sånne. Ei tå, tå, tær. Du har fem tær på føttene, og tærne dine må du passe på. Og et øye. Øye. Øyne. Jeg har to øyne, og øynene mine er blå. Ok? Uff, nå må jeg nesten ta en pust i bakken. Dette var slitsomme greier, og det er ikke slitsomt for meg, det er slitsomt for dere som må lære det. Men se gjerne videoen på nytt, og så skal jeg legge link til en liste med disse verbene også, så kan dere også se der. Ok? Så, takk for at du så på denne videoen, og lykke til med å lære deg uregelrette substantiv.